President, jeg er så klar til å ta replikk. Om statsråden også det, så vil det være hyggelig. Mitt spørsmål til statsråden, la meg først si følgende. Det at en tidligere statsråd har gått inn for å nedsette et utvalg, statsråd Solberg, selvfølgelig ikke en politisk klarering av utvalgets konklusjon før den foreligger. Det slik at den politiske klarering av dette forsøket har skjedd altså under denne regjering, og det må den ta det fulle og hele ansvar for. Jeg har 3 spørsmål til statsråden. Føler hun at hun har et reelt og entusiastisk flertall bak seg i Stortinget for forsøket? 2. Føler hun at visjonen som det gis uttrykk for i proposisjonen deles av noen i Stortinget? Og da spør jeg altså ikke om et flertall, men noen. Og i så fall skulle det være interessant å vite hvem, for de har altså ikke ytret seg i debatten. Og som et tredje spørsmål, på et område statsråden er kjent med fra før, det Lovavdelingen som har gjort den juridiske vurderingen av forholdet til konvensjoner og grunnlov i denne saken? Når det gjaldt bakgrunnen for at denne saken kom opp, så gjorde jeg greie for bakgrunnen. Det er ikke uvanlig når jeg legger fram en sak i Stortinget at en gjør greie for bakgrunnen i en sak, og hva tid saken har vært lagt fram for Stortinget tidligere. Det var det jeg gjorde der. Det er ikke noe entusiastisk flertall for å innføre elektronisk røstegivning i Norge. Jeg tror ikke jeg kan si heller at det er en entusiastisk regjering for å innføre elektronisk røsting i Norge ved stortingsvalg. Det har regjeringen ikke tatt stilling til. Regjeringen og flertallet i Stortinget har kun tatt stilling til om det skal gjennomføres et avgrenset forsøk ved valget i 2010, og sagt at det skal en gjøre. I 2011, at det skal en gjøre, og så skal en evaluere det, og vurdere da hva som skal skje videre, og registrere sterk skepsis til å videreføre det i ettertid. Nå benytter statsråden den vanlige statsrådsteknikken, nemlig å svare på noe annet enn det ble spurt om. Derfor gjentar jeg spørsmålet. Føler statsråden at hun har et reelt og entusiastisk flertall bak seg i Stortinget for forsøket? Ikke for å innføre, slik hun svarte på, men for forsøket. Og så var det siste spørsmålet, som hun glemte. Det Lovavdelingen som har gjort den juridiske vurderingen som statsråden baserer seg på i denne sak? Ja, det er et flertall i denne sal som sier at vi skal gjennomføre elektronisk valg som et forsøk i 10 kommuner i 2011. Graden av entusiasme som har vært i debatten i dag, mener jeg knytter seg an til synet en har på elektronisk røstegivning som en fast ordning i Norge i tiden fremover. Hvis det ikke var et flertall for forsøket, regner jeg med at vi ikke heller har hatt et flertall i denne sal. Så forsøket har et flertall bak seg. Entusiasmen for hva som skal skje etter forsøket, registrerer jeg kan være noe dempa, for å si det på en pen måte. Når det gjelder den juridiske gjennomgangen, så er den gjort av mitt departement og jurister i Kommunal- og regionaldepartementet. Ubegrenset adgang til replikker i henhold til Stortingets forretningsorden, president. I henhold til den forretningsorden som gjelder for denne perioden. Ja, jeg har full forståelse for det. Derfor har Per-Kristian fått ordet. Presidenten ønsker å gjøre Stortinget oppmerksom på en ting. Den tekniske løsningen som vi nå har på talerstolen, gjør det vanskelig for oss å legge inn tid når en replikant ber ordet sånn uanmeldt. Derfor ber presidenten om forståelse for at det fortsatt 1 minutt til replikk og 1 minutt til svarreplikk. Foss. Takk. Hva årsaken, statsråd, til at Lovavdelingen ikke forespurt? Her altså fremtredende jurister som gir uttrykk for at de i tvil om dette i tråd med Grunnloven, og jeg hadde faktisk ventet at et parti som tradisjonelt i hvert fall fremstår som grunnlovsforsiktig, for ikke å si grunnlovskonservativ, noe jeg synes preget hele representant Borten Moes innlegg, ikke ser faktisk en tvil i forhold til Grunnloven som så viktig at man spør den fremste juridiske ekspertise regjeringen har til å rådgi seg selv, nemlig Lovavdelingen. Og jeg husker en rekke sitater fra statsråd Navarsete opptreden i Stortinget og i Stortingets høringer, hvor hun nettopp fremholder at det Lovavdelingen som regjeringens fremste rådgiver i juridiske spørsmål. Hvorfor da ikke dette spørsmålet? Statsråd Navarsete.
Kva kontakt som har vore mellom embetsverket i mitt departement og Lovavdelinga, skal ikkje eg garantere at det ikkje har vore kontaktar. Det er ikkje det som har vore det viktige for meg. Det er at me har heimel i vallova til å drive eit forsøk, at det forsøket følgjer retningslinjene, at det er vallova byggjer på internasjonale forpliktingar, og at det er gjennomgått på ein måte som eg som statsråd meiner er dekkande for å kunne leggje fram ei sak som er forsvarleg handsama til Stortinget.